jævlig få ut sig. Ja, fy fan. Altså, så mye. Ja. Hva tror du vi skal gjøre? Vær gardister for en løg. Bare vi skal flattere sin bygges jævla høyt. Eller dere skal konkurrere om å være den beste stuntmannen. Den beste stuntmannen? Oi, det blir bra. Jeg er spent. Jeg gir det. Hei, sånn. Hei, hei. Hvor lenge har dere holdt på med stunts? Jeg har holdt på i 13 år. Jeg startet i 1994. Ja, det er klare for i dag. Vi er veldig spent. I dag skal vi gå gjennom litt på punches og reaksjoner. Vi skal ha en fight-koreografi, og så har vi også en hvor dere løper og blir dratt ned i bakken. Og brannen etterpå, det går vi også gjennom etterpå. Men da er vi tre stykker her som skal passe på så dere ikke brenner opp. Slapp. Jeg gir deg ut det. Blir du tatt i telling av hvem som er tøffest da? Eller går du bare på skuespill? Ja, mye av det går på skuespill. Det blir gøy. Så du vet hvordan du kaster noen punches? Ja. Yeah. A little bit? A little bit, yeah. Good. We'll forget everything. Yeah, okay. Because for film, it's completely different. This the order. Is the choreography? Mm. Okay. Mm. And I'm going to punch you first. First thing I'm going to do is I'm going to step. I'm going to punch right across his face. You're going to turn your face as my fist goes. Boom. Okay, we're going to punch through you yes. or? Yes, yes. Directly? Through, past me. Past you. Past me. One. Two. I will be punching both of you in the fight choreography, but you guys have to sell the reaction. So when I punch you in the body, I am actually going to make contact to the stomach. Very light. When you feel this, it's to pretend as if somebody has a rope tied around your belt, and you're going to throw your hips back and breathe out. Ready? Good. Good. Next. Good. Better? Well, they're both very good. Jeg synes det ser sykt bra ut, ass. Det gjør det. Dere ser profit allerede. Feil. Feil. Så, greia her, at jeg vet du skal tape deg den. Du ser redd ut. Ser redd ut. Så det som skal skje nå, jeg kommer til å koble deg med tau der. Så jeg vil at du bare går. Så langt du kan. Ja. Og så vil jeg at egentlig du skal bare øke tempo. Det var en host, sa du. Jeg hadde spart opp en host. Og det som er viktig også, synes jeg da, det er når folk løper, at de har litt skrik litt. Her ja, bedre. Ja. Der ja. Det var litt gøy. Hele poenget er at du skal bli slått ned. Gjør akkurat det samme som du har gjort. Eneste forskjell er at jeg står her og gjør sånn. Ok. Der. Og 3, 2, 1, go! Åh, faen, jeg var ikke hardere. Nei. Jeg bruker jo ikke ekte ting, vet du. Det er derfor vi... Jeg så tror det var ekte. Det var steinere, så jeg bare tenkte, faen, hvis du treffer meg, liksom, så gjør det sikkert dritvondt. Du har fått to sjanser på opptaket på fightinga, for den kjører vi igjen. Og to sjanser på den her. Ok, så dette er en sekvens, liksom? Bare her er en sekvens, liksom. Ok. Keep up that intensity. Stay loose. Skal jeg si noe i starten? Du må komme inn i rollen. Ok, kamera klare. Tarvan, ready? Ready. Er du klar? Ja, bare en sjanse. Du har to. To sjanser. To sjanser. Ok. Og 3, 2, 1, action! You fucked my pregnant sister. Wrong side, yeah! Cut. No! Okay. That's okay. Last chance? Yeah, this is one. This has got to be the money one now. Wait, I have to... Ta en ny pick-up line. Ta en ny pick-up line, so it's a bit easier to say. Okay. Og 3, 2, 1, action! You killed my brother! Cut. Good. All right. That's awesome. Wow.
Det var bra. Hvordan var det? Jeg gjorde det med vilje for å lage litt spenning. Jeg fucka opp to ganger. Det var bra den siste gjennomføringen, men det skal være mulig å slå. Det skal det. Og 3, 2, 1, action! Jesse, fuck you. No, fuck you. No, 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 no. Cut. Hey. Nice. Jeg likte når han ble kastet inn i veggen. Så gjorde det litt sånn motgang når han tok tak i. There's always going to be haters. Jealous. Nah. All right, skal vi gå over til neste? Ja. Full fart. Å, fy faen. Tauet kommer til å ryke. Alle klare? Klar. All right. Og 3, 2, 1, gå! Det var bra, da. Hva kan jeg? Da er du ferdig. Alle klare? Klar. Og 3, 2, 1, gå! All right. Det er den siste. Det er det som kommer til å avgjøre. Etter det vi hadde trent på nå, så kommer det til å bli kastet ut hit. Og så blir det satt fyr på. Jeg tenker her. Her kommer det til å ha riggepunktet deres, hvor dere vil bli preppet. Etter å bli påtent her, da sier vi ild. Og går bortover. Her også kan dere også liksom spille litt på. Så fort dere legger dere ned, så slokker dere med en gang. Så med en gang det blir varmt, så skal det legges ned? Legg det ned med en gang, for det tar gjerne ett sekund, og så kan det være tre ganger så varmere enn det føles ut som. Det vi er ute etter når dere brenner, det er liksom, vi vil ha litt kul effekt, altså ikke det bare går sånn og brenner liksom. Det er kult å ha litt her, og liksom være litt i bevegelse. Og... Går det sånn her? Ja, du kan gå litt sånn du vil, bare pass på armene. Dette blir fett. Den har blitt et fly. Kult at man har litt action i det, liksom. Har, liksom sånn. Oi. Ned. Ned? Det er bra. Vi skal legge den ned. Vi ser alltid teit ut når vi øver på ting i starten, men når vi kommer inn i game-modus, det er da det kommer. Jeg synes sikkert det kommer til å bli skummelt. Men jeg gleder meg til å se. Ja, Rema, dere er klare? Vi er klare. Hva er det der, da? Samme drit. Yeah. Jeg skal gjøre sånn at håret mitt ikke tar fyr. Dette blir jævlig få utsikker. Ja, fy faen, ja. Ja, så gjerne litt bak i nakken og sånn. Jeg får så mye. Det var ikke digget. Og gjerne her også. Opp. Halsen ned her. Og putt inn i øra, nesa, rundt øynene. Der, ja. Nå snakker vi. Nå har du skjønt det. Ja. Nå skal jeg bare se alt det han gjør feil, og så gjør det bedre. Du er bekymret for meg? Jeg er litt bekymret. Sånn som egentlig alle bak her. Lykke til, Emil. Gå til din startposisjon. Alle sammen klare? Der. Og når han sier at du er lit, så står du opp og går din rute. Ja. Yes. Det er så her, kjempe.